Hei og velkommen til årets Askefestival. Dette den tredje gangen vi arrangerer dette. Men første gangen vi går digitalt. Mitt navn Veronica, og selv har jeg aldri vært med på Askefestivalen. Men jeg veldig glad I yoga og nynorsk, men det ikke dette det skal handle om nå. Fordi nå ser jeg at artistene står klare på scenen. Og den første artisten som med oss her I dag, hun heter Erika Aune. Vær så god til deg. Just watch me, hey, hey, ah!
Kun du kjenner meg, kun du kjenner meg, I will love you, og kun du kjenner meg. Når det er så fint now, let go and just be free, cause I will love you, og kun du kjenner Ja, tusen takk til Erika. Og for noen dansemoves. Erika hun begynte med musikk i 4. klasse, og hennes store drøm har alltid vært å gå ned i spagaten. Dessverre så er hun stiv som en stokk, så da måtte hun følge hennes andre store drøm, som da er å bli artist, og det er hun godt på vei til å bli nå. Men nå, over til neste artist. Hun heter Arinda Moria, og hennes greie er da popmusikk. Hennes store forbilde er Dua Lipa, som kommer fra Kosovo. Og nå ser jeg at hun står klar på scenen og gleder seg skikkelig. Vær så god til deg! Car, this is harder than I thought it would be. But I can recognize your face. It's time to put in the key. I'm letting go what is hurting me. Even though it hurts to let go, I delete your number. Think you should know, and then let you go. Ja, wow, tusen takk, Alinda. Den neste som nå skal stå på scenen, han heter Benjamin Christensen, og er en 21-åring fra Drammen. Han har spilt på Bakgården i Sandvika, Pøbelscenen i Oslo, Elvefestivalen hjemme i Drammen, og her hos oss på onsdagsklubben i mai. På gitar har han med seg sin gode kamerat Elias Huse, og de to skal fremføre Benjamins to egenlagte låter. Den første heter Wasted, og er en dyp låt om rusproblemer, mens den andre heter Feed My Tacos, og handler om, ja,
Nettopp, taco. Vær så god til han. Hey bartender, I need to tell you, I think you're wonderful. Hey street vendor, I need to tell you, I think the work you do is wonderful. But if my man asks you to serve him, could you not? Because I love him, he is everything I got. When he drinks, he turns into someone he is not. Maybe he just forgot, but can't you tell that he is drunk, he's fucking wasted. And I kiss him, I can taste it. You need to face it, you're making problems. It's how he's fucking on, and I cannot let this go on. You need to face it, you're making problems. My sweet lover, you know I love ya. I think you're wonderful, want no other. Love you forever. But my baby, you got no control. Yeah, if my man asked you to serve him, could you not? Because I love him, he's everything I got. When he drinks, he turns into someone he's not. Maybe you just forgot, but can't you tell that he is drunk, he's fucking wasted. And I kiss him, I can taste it. You need to face it, you're making problems. He saw he's fucking gone, and I cannot let this go on. You need to face it, you're making problems. You're making problems. Bartender, I need to tell you, if you could stop, that would be wonderful. Thank you.
promises, but I'm so hungry for your love. Love me, search me, feed me tacos, and tell me I'm beautiful. To me, I swallow every mouthful of your love so thankfully. No one in this world could love you any more than me, perhaps a bit more gracefully. And you don't even know how much you mean to me. I need the reassurance, whisper promises to me, to tell me I look pretty, tell it to me quietly, tuck me in, let me go to sleep. I might be needy, but I'm so hungry for your love. Love me, touch me, feed me tacos, and tell me I'm beautiful. Ja, tusen takk til Benjamin Christensen. Og som dere ser her, så har vi fått en person i studio, en julenisse. Og hvem kan dette være? Spennende. Se hva dere finner ut av. Kan du gi noen hint? Ja, jeg er tidligere fjerdeplass. I kvelden, og jobber vanligvis her i Onkel Aske. Ja, det er veldig spennende. Og så har du med deg 2 meter sjokolade til vinneren. Det stemmer. Og hvis dere tror eller vet hvem dette er, så legg igjen en kommentar i kommentarfeltet som er åpent. Og så gjerne skriv en hyggelig hilsen til artistene på scenen. Og neste artisten, hun heter Millref. Hun er 30 år, og hun lager pop- og rockemusikk. Men hun kunne dessverre ikke være her, eller komme hit og spille en låta sin, så hun sender en hilsen fra sitt hjemmekontor. Og nå ser jeg at linken er klar, eller vinen er klar. Hei, jeg er Millref, og jeg skal synge min nye låt, Gone Too Soon. I'm
blessings and lots of prayers your way. All still believing we'll meet again someday. Gone too soon. Now you're out there dancing on the moon. Somewhere in the sky where all the angels fly. Gone too soon. Now you are in heaven's blue lagoon. Somewhere far. Ja, tusen takk til Millerf. Men du, Julenisse, kunne du gitt noen flere hint om hvem du er? Ja, jeg deltok faktisk på Askenfestivalen i 1994. Da sto jeg på scenen. Ja. Og så vil jeg informere om at sjokoladen holdes isenes kald. Ja, ja. Nå så skal vi over til neste artist. Han heter Philip Van. Han 16 år og går på musikklinja på Rud videregående her i Asker. Han har en egen YouTube-kanal med over 3000 følgere, og har delt med musikk siden han var i 3-årsalderen. Men da han var 6 år, så trosset han frykten sin og sto på scenen. Dette gjorde såpass inntrykk på han at han endte opp her i dag på vår scene, og det vi veldig glad for. Vær så god til deg, Philip Van. Do you remember when we were at the party in September, and we looked at each other like forever? It made me feel so much better. Oh, I could spend 1,000 hours more, but it wasn't like before. Maybe that time has passed, but I still miss you. If that is how it is, am I happy that we kissed? 'Cause now I'm getting all the memories. Oh. Do you remember when we were at the party in September? And we looked at each other like forever. It made me feel so much better. Oh, I could spend 1,000 hours more, but it wasn't like before. Maybe that time has passed, but I still miss you.
If that is how it is, am I happy that we kissed? Cause now I'm getting all the memories. Oh, oh. I'm not afraid to
Ja, tusen takk til Philip Van. Den neste som skal spille sin musikk her for oss nå, her i kveld, eller ettermiddag da, han heter Elias Huse, og han var med og spilte gitar da Alinda og Benjamin Christensen sang, men nå skal han altså kjøre solo. Hans artistnavn er Heal. Han er en 19-årig Oslo-borger som lager pop- og covermusikk etter at han var med på Munus musikkprogram. Vær så god til deg! I don't know what I'm doing in this house, feeling all alone. Knowing you have gone on, God, what am I doing? The walls have crumbled, nothing left to say. I gotta go, gotta face it all. Now there's no way back, been here before. Now I must go on, I need to go right now. Oh, been so long since I've been on my own. Don't know what to do now. You're gone and I've gotta stay strong. Was it all for nothing? Was I love you just a game? I gotta go, gotta face it all. Now there's no way back, been here before. Now I must go on, I need to go right now. I gotta go, gotta face it all. Now there's no way back, been here before. Now I must go on, I need to go right now. Strictly bitch, you don't play around. Cover much ground, got game by the pound. Getting paid is her forte, each and every day. True, play away, can't get you out of my mind. Wow, I think about the girl all the time. Wow, wow. East side to the west side, push your fat rides. It's no surprise, she got tricks in the stash. Stacking up the cash, fast when it comes to the gas now. By no means average, she's on when she's got to have it. Baby, you're a perfect 10, I wanna get in. Can I get down so I can win? Like the way you work it, no diggity. I got to bag it, but I bag it up. Like the way you work it, no diggity. I got to bag it, but I bag it. Hey yo, hey yo, hey yo, hey yo. Oh, that girl looks good. Hey yo, hey yo, hey yo, hey yo. Oh, that girl looks good. She's got class and style, street knowledge by the pound. Baby never act wild, very low key on the profile. Catching feelings is a no. Let me tell you how it goes. First the verse, spins the verb. Love a seeker, so freak what you heard. Oh, only with that fatness, you don't even know what the half is. You got to pay to play, just for shorty bang bang to look your way. I like the way you work it, drop down all day, every day. You're blowing my mind, maybe in time. Baby, I can get you in my ride. Like the way you work it, no diggity. I got to bag it, but I bag it up. Like the way you work it, no diggity. I got to bag it, but I bag it. Hey yo, hey yo, hey yo, hey yo. Damn, that girl looks good. Hey yo, hey yo, hey yo, hey yo.
gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm running, looking for a come up. This is awesome. And now I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm running, looking for a come up. This is fucking awesome. Nah, and I need a dollar, a dollar, a dollar is what I need. I need a dollar, a dollar, a dollar is what I need. And I need a dollar, a dollar, a dollar is what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Hey, hey, hey. I need a dollar, a dollar, a dollar is what I need. And I need a dollar, a dollar, a dollar is what I need. Hey, hey, hey. I like the way you work it. No diggity, I got to bag it, but I bag it up. Like the way you work it, no diggity. I like to bag it, bag it up. I like the way you work it, no diggity. I got to bag it, but I bag it up. Tusen takk til Elias Huse. Og den neste som skal spille for oss nå da Valeria. Men først så skulle du gi noen hint i julenissen. Ja. Jeg må bare si at jeg synes det utrolig koselig å få lov å være med og se på disse flinke artistene. Og så vil jeg også si at det mange som tipper at jeg julenissen. Det ikke riktig. Så det neste hint. Det ikke julenissen. Nei, det var godt å vite at det noen andre enn julenissen. Men nå går vi videre til Valerie. I feel lonelier since the last time you saw me. I've been wanting to hold on to you, 'cause I don't believe I will ever be able to just mourn your absence without wishing for your return. Keep telling myself over and over that this can't be true, me here without you. I miss admiring your face when I was awake and you were sleeping heavily, your mind far away, wishing it lasts forever, touching your face and smiling so widely, 'cause I knew each day that I had found the most gorgeous human, and it finally felt safe. Baby, left alone with all the what ifs. I've not let go of what could be. I'm still hoping we one day get to see all our dreams come true. We buy a small house back in Hawaii, having more plans than we're capable of taking care of. And after you've become the artist you always wanted to, you make music for just us too. 'Cause the industry's cruel, we take it day by day. You and your dad are way better than before. My sister doesn't have to say goodbye once more. Can be kids in love, letting our feelings grow and never letting go. I miss admiring your face when I
was awaking, you were sleeping heavily, your mind far away, wishing it lasts forever, touching your face and smiling so widely, 'cause I knew each day that I had found the most gorgeous human, and it finally felt safe. Forgotten how you loved me and how it all used to be, 'cause I still feel everything so deeply. Tusen takk til Valeria. Men du nissen, kan du gi oss et siste hint? Ja, jeg liker å reise, så et av mine favorittsteder å reise er faktisk her i Asker til Heggedal. Og hvis jeg skal reise noen andre steder på jordkloden, så ville det vært til California og New Zealand. Det blir spennende å se om noen klarer å gjette riktig på det. Det tror jeg faktisk. Eller jeg håper det. Men nå skal vi gå over til neste artist. Han heter Kyrie, og pleier vanligvis å lage musikk med sin makker Lea. Han kommer fra Lier og begynte med musikk i 2011, da han ble elev ved Lyd og Fryd. Du kan finne musikken hans på Spotify, og han har tidligere spilt på Lierdagene, og på onsdagsklubben her i mai, eller juni, husker ikke helt. Og det han prøver å gjøre, eller det han prøver å få frem i musikken sin, det er å vise følelser og sine tanker og refleksjoner. Og nå tenker jeg at han gleder seg skikkelig til å stå på scenen og fremføre sin låt for oss. Så vær så god til han. Where did we come from? Why are we here? Where do we go when we die? What lies beyond and what lays before? Is anything certain in life? Life is too short, the here and the now, and you're only given one shot. Thank you.
something called love. I just can't handle it, this thing called love. I must get round to it. I ain't ready for this thing called love. I'm this thing. It takes so long and like a jellyfish. I kinda like it. Crazy little thing called love. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me hot and cold fever. She leaves me in a cool, cool suite. Gotta be cool, relax, get hip, get on my trucks, take a back seat, I hitchhike, and take a long ride on my motorbike until I'm ready, crazy little thing called love. This thing called love, I just can't handle it, this thing. Crazy little thing called love. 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 Tusen takk til Kyrie. Og for en stor kontrast mellom de to låtene. Men begge var kjempebra. Nå skal vi gå over til Helene Haug. Hun er den andre drammeneseren vi skal ha hos oss her i kveld. Hun har spilt på onsdagsklubben, Elvefestivalen EB i Drammen, og på tidligere Askefestivaler. Men nå står hun klar på scenen. Så vær så god, Helene Haug. Mistakes, I might just hit the brakes on this.
Ja, tusen takk til Helene Haug. Nå skal vi gå over til Emil. Han 30 år og har laget musikk i 7 av dem. Og dette har han fått mye hjelp til på blant annet lyd og fryd. Men nå ser jeg, Emil, at du veldig, veldig klar til å fremføre din låt her nå. Så vær så god til deg. Og 1, 2, 3, 4...
touch and feel my own rhythm. But still, I will be put in prison. Locked away from life, what a hideous vision. So I'm constantly scared all the time. I'm constantly scared all the time. I'm constantly scared all the time. La la la. Ja, nå ble vi jo avslørt på at det her ikke går live. Men det ikke så farlig. Dere skjønner korona, og man kan ikke ha så mange folk inne her samtidig. Samme det. Nå går vi over til Liepa, som neste artisten som skal synge for oss her i kveld. Hun en 18-åring som kommer fra Oslo. Vær så god til deg. Hello, so the first song is called Day by Day. And at the end of this month, you'll be able to hear it on Spotify and all the other music platforms too. So I'm really excited for it, so get ready. And yeah, day by day. Rainy days, I miss you. Could you stay for a minute or two? I hate all of this distance. I don't know what to do. I'm lost in my thoughts. I'm too scared to feel this pain. I don't know where to go. Let's take this slow. The second song is called 4,000 Miles Away, and it is about long-distance relationships.
hate you so bad, but I know that I can't. I fell for you and I'm still falling, still falling. I wanna fly to you, and I was supposed to, but all the cards were mixed up for us. I haven't met you in real life yet, but I feel like I've known you forever. 3 years on and off, we were talking and much more. I feel like I found my soulmate, but once again I haven't met him before. Ooh. I want that you would hold me tight in your arms. I want that you would never let me go. Why can't we just live in the same city, the same neighborhood? Why do you have to be 4,000 miles away? I haven't met you in real life yet, but I feel like I've known you forever. 3 years on and off, we were talking and much more. I feel like I found my soulmate, but once again I have to wait until life gives us a day, until everything will be great for us in this hard state. We just live in the same city, the same neighborhood. Ja, tusen takk til Liepa. Den neste som skal synge for oss her I kveld, hun heter Ingrid, og Ingrid Rud faktisk, og hun bæring, altså fra Bærum. Hun har deltatt på tidligere Askefestivaler og ved ulike anledninger på skolen. For henne betyr musikk alt, og hun vet at det her noe hun ønsker å drive med videre. Med musikken ønsker hun å hjelpe andre ved å strekke ut en hjelpende hånd I vanskelige tider. Vær så god til deg, Ingrid. Sometimes I wonder what would happen if I disappear. Would you miss me or would you stay the same? I'm never your first priority, second or third, but sadly you're mine, yes, sadly you're mine. You never choose me, but I choose you every time. I hate living in this society. Pretty people, wherever I go, they only think of themselves, they don't think of the consequences. You keep sending me pictures like it's no big deal. Do you even care?
do you think of me? I'm never your first priority, second or third, but Sally, you're mine. Yes, Sally, you're mine. You never choose me. I'm never your first priority, second or third, but Sally, you're mine. Yes, Sally, you're mine. You never choose me. Til Ingrid Rudd. Den neste som skal spille for oss her nå, det hun heter Thea, 20 år og har holdt på med musikk siden hun var barn. For henne betyr tekst veldig mye og en viktig uttrykksarena. Så nå tenker jeg vi setter over til deg, Thea. Hei, jeg heter Ovidie Hansen. Dette Espen Stenhammer på gitar. I dag skal vi spille What You See, som en egen original skrevet låt av meg, som Espen har funnet arre på. The first time I ever saw your face was when I needed your embrace. One reason, and that was to kill all the demons.
til Thea. Det neste som skal spille for oss, det er Kid Naomi. Og det er da en popduo bestående av Sara og Sigrid på gitar og sang. I just wanna be everything that you deserve. You do so much for me, so much for me. About to come ahead. I'm just used to being left instead. I'm used to being alone in my bed. I'm just used to being trapped in my head, trapped in my head. Oh, I love when you smile. You motivate me to be better in my nights in cold weather. Just wanna hug you forever. Yeah.
you, glad I had you. You were never happy, thought I was secure. Never knew what you were looking for, made me so unsure. And I know you're feeling down sometimes, it'll all be right. Love is hard when you're falling down, hitting the ground. Need you to know that I'll be around. Oh, you. Ja, tusen takk til Kid Naomi. Og som dere ser så har vi fått nissen tilbake I studio. Og til dere som ikke husker tipsene vi ga om hvem nissen kunne være, så det da en av de tipsene at vedkommende liker å reise til New Zealand og til California og Heggedal. Var det noen andre tips? Jeg har vært med på Askefestivalen før. Ja, det sant. Men du, nå skal vi videre til neste artist. Hun heter Mara Meyer og en 20-åring som skal spille gitar og synge for oss nå. Hun har faktisk reist hele veien fra Hallingdal hit til Asker for å spille. Hun har blant annet spilt på Rønningen Folkeskole, men nå hun altså her, hos oss på Askefestivalen. Sometimes you make me run, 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 run.
Ja, takk til Mare Meyer og Elias Huse som nok en gang var på gitar. Du med på mye altså, men det veldig, veldig fint. Nå skal vi gå over til Keintrip. De en metal-duo fra Asker. De består av Jeppe på trommer og Victor på gitar. De har spilt her på Kulturhuset, på Pøbelscenen i Oslo og på Tofterock i Tofte. Vær så god til dere. We'll be right back.
Ja, tusen takk til dem. Det var godt å få litt ordentlig metal inn i sendingen. Nå skal vi over til Erika og Philip. Og ja, det er Philip som sang i stad. De er nå, Erika og Philip, de skal nå gjøre en duett som de har laget selv, vil jeg tro. Vær så god til dem. There's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not there, so get me through it all. I lay my guard down, then you pull the rug. I was getting kind of used to being someone you love. I'm going under, and it's time I feel there's no one to turn to. Somebody to heal, somebody to know, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you helped me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, then you pull the rug. Tusen takk til Erika og Philip. De var årets Askerfestivals siste musikkbidrag. Men om du der hjemme ønsker å være med på noe lignende som dette, så vil jeg anbefale deg å melde deg på UKM over nyttår. Forskjellen på UKM og på Askerfestivalen er det at på Askerfestivalen er det kun musikk. Mens på UKM så kan du melde deg på med et bredt spekter av ulike kulturelle uttrykk. Alt fra dans, sang til diktopplesning, kunst, animasjon, gaming. UKM er rett og slett en fri arena hvor du kan delta med omtrent hva som helst. Og alle er hjertelig velkommen. Men nå skal vi avsløre hvem du er. Det er mange som har gjettet. Til og med folk fra Bergen og Trondheim. Det er utrolig stas å se dere helt landet rundt, eller fra hele landet. Ja, og det er noen som trodde det var Justin Bieber. Det er det ikke. Nei, det er det ikke. Nei, det kunne vært det, men det er det ikke. Men det er rett og slett, skal vi se. En ganske kjent,
kjent person for noen av dere. Hei, Lisa heter jeg. Og disse to meterne med melkesjokolade, de vunnet av en som heter Julie. Så Julie, du var den første som gjettet riktig. Du kan sende ditt fulle navn til oss på chatten, og så skal vi ta kontakt med deg og få sendt deg disse 8 melkesjokoladene i posten. Bra gjettet. Gratulerer til deg. Og tusen takk for at du har fulgt denne sendingen, og hjertelig velkommen tilbake neste år. For håpentligvis så kan vi neste år ha vanlig askefestival med publikum. Men tusen takk for oss!